Jeg er sykemeldt, litt som alle andre er nødt for foran et mesterskap, og tenker at dette her går bra, og jeg er bare flinke til å komme seg først mulig til mål. Det er et lite triks av lagkompisen min, Anders Holdenes. Tenk på potetgull og cola, eller potetgull og øl, så er veien over fjellet kort. På det riktet her så er vi såpass høyt på fjellet at gradestokken kommer til å falle mye, og før det blir kaldt så mange vil nok syke seg litt ned og bli litt defensive kanskje. Altså, alt kan skje og ingenting er satt om løpets utvikling, men jeg kan si det en ting, og det er at det kommer til å bli et skikkelig oppvaskmøte på slutten. Eksakte tallet tror jeg 18.580, 87 tror jeg det var. Det ny rekord. Vi håpet på at det skulle bli bedre enn det var i fjor, men sånn som rapporten er med til oss nå, så tyder på at det er omtrent som det var i fjor, det vil si veldig bløtt på mange partier. Vi har gjort en del utbedringer som har gjort at det verste er kanskje bedre i år, men vi har hatt en særdeles bløt og flambasiøs tur i år også, som startet i dag. Japanese session.